Hei, la meg få presentere for deg verdens beste sybok. Hei, jeg heter Nina, dette er mitt syrom, og hjertelig velkommen til serien min, Nina Syrom. Jeg har hatt Nina Syrom på YouTube i snart 10 år, og dette var den opprinnelige planen min da jeg startet. Jeg har nemlig en idé som jeg tror stemmer. Verdens beste sybok. Det er ikke den boken du har i bokhyllen, som står godt nedstøvet i bokhyllen din. Det er den boken du tar ut, og det er den boken du bruker. Den boken du tar ut, den boken du faktisk bruker, det er den boken du har laget selv. Dette var tanken min bak Nina Syrom da jeg opprinnelig startet for snart 10 år siden. At jeg skulle lage små leksjoner på ting og sekvenser som vi skulle lære oss. Jeg laget nedlastbart skjema, sånn at dere kunne fylle inn i ringperm med prøvelapper og alt. Og jeg vet det var mange som gjorde det. Dette var veldig gøy. Men det kom liksom aldri i et ordentlig system. Nå derimot, nå skal vi ha skikkelig system. Og nå blir det at vi skal sammen lage verdens beste sybok. For vi skal bruke den. Jeg kommer til å gi deg en link hvor du kan laste ned prosjektark til hver side i boken din. De kan du skrive ut. De kommer jeg til å lage en QR-kode på, sånn at du finner tilbake, når du skanner den, så kommer du til den filmen som hører til den leksjonen som du har. I tillegg så vil jeg at du skal sy prøvelapper av alt du gjør, og du kan oppbevare de på flere måter. Du kan for eksempel legge disse prosjektarkene dine, eller sidene i din bok, i en plastmappe med prøvelappen nedi. Det jeg kommer til å gjøre, bare fordi at jeg synes det er litt gøy, jeg har laget meg en ringperm. Dette er mønstret fra Amika Patterns heter Studentvasken. Og inni her så har jeg laget meg stoffsider. Jeg skal vise deg i dag hvordan du lager stoffsider, hvis du vil. Det kan være at du vil ha en blanding av plastmapper med ark og lapper, og at du vil ha noen som du har sydd rett på sidene. Dette er bare en tjukk dongeri jeg hadde som rest som jeg ikke visste hva jeg skulle bruke til. Og her har jeg allerede laget en del lapper på ting som vi skal gå gjennom. Men boken min er langt fra full, og det er jo fordi at jeg skal lage min bok i samme tempo som dere lager deres bok. Så første tingen i dag er egentlig bare at vi skal forberede oss på å få klart et system, sånn at vi kan begynne å gjøre dette. Jeg ønsker jo selvfølgelig ditt bidrag i dette, for nå ønsker jeg helt konkret å vite hva ønsker du skal være innholdet i denne syboken. Det kan du skrive under her i kommentarfeltet på YouTube, eller du kan skrive det i inspirasjonsgruppen eller Facebook-gruppesiden min, eller til og med på Instagram. Jeg skal fange opp alle tingene og love at det kommer, men det kommer til å ta tid. For jeg tror at vi kan kjøre maks. Ja, vi kan i hvert fall ha 1 i måneden av disse. Kanskje periodevis 2, sommerferien kanskje flere, for da har ikke vi lyst til å sitte inne og sy hele tiden. Men dette er et langsiktig prosjekt som jeg planlegger, og som vi skal kose oss med. Vi skal alltid ha det gøy, og som vi skal lære av. Men som sagt, her er det viktig med innspill. Så vær så snill og skriv ned ting du vil ha i boken. Ting som jeg allerede har bestemt, det er jo forskjellige typer lommer, forskjellige typer knappåpninger, knapphull, stikninger, rette sømmer, elastiske sømmer, altså litt sånn basic, men kom med det som du har lyst på. Da skal jeg vise deg hvordan jeg har laget disse sidene i boken min, og så kan jo du velge om det er noe du vil gjøre eller ei. Jeg skal bare si at ringpermen jeg hadde, som var størst, hadde 4 sånne metallting. Derfor har jeg satt 4 maljer i mine ark. Hvis du har en ringperm med bare 2, så trenger jo du bare 2 hull og 2 maljer. Og her er sidene stabilisert, så da trenger du også mindre stabilisering. Men la meg nå vise deg hvordan jeg gjorde det. Dette er sånn mine ferdige sider ser ut. De har en innbrett her, hvor jeg har stabilisering inni.
Jeg har sikksakket med veldig tett sikksakk nedover der for å skjule sårkanten. Og så har jeg faktisk tatt det på en overlock rundt her for å ta de sårkantene. Det trenger du ikke gjøre. Du kan helt fint bare bruke en vanlig sikksakk, men det er lurt å lukke sårkantene her så de ikke frynser seg. Disse sidene har jeg da tenkt at vi kan gjøre to ting med. Vi kan sy prøven direkte på stoffet, hvis det er noe vi skal teste. Eller vi kan sy en prøve og sy deretter prøven fast på stoffet, sånn at vi for ett tema kan ha mange forskjellige lapper nedover på samme side. Så det jeg har gjort, det er at jeg har kuttet. Jeg hadde noe dongeri liggende, det er derfor jeg bruker dette. Så jeg hadde dongeri liggende, og jeg har klippet denne altså til 26 cm ganger 31 cm. Og så stryker jeg på en stabilisering, og denne er stiv. Dette er den som heter H250 fra Freudenberg, den er veldig stiv. Jeg stryker den på i kanten, den er 7,5 cm. Hvis du skal ha 4 maljer, da ville jeg nok hatt nesten full høyde. Du trenger jo ikke helt ut i kanten som du stopper på 30 cm, eller det som går opp, så er jo det helt greit. Vi skal stryke den på, så skal vi stryke den inn, og så skal vi sikksakke. Så nå begynner jeg med å stryke den på. Hvis du har bare 2 maljer, så trenger du jo bare stabilisering i dette området, sant? Så da tar du bare mindre stabilisering. Det er ikke noe problem. Nå stryker jeg den først på, så kommer jeg tilbake. Når denne er stryket på, så bare bretter jeg inn kanten her, sånn at den akkurat skjuler stabiliseringen. Jeg fingerpresser, men jeg tar også en runde med strykejernet, sånn at det blir helt flatt. Så jeg stryker igjen. Sånn. Når du jobber med stabilisering, så er det jo viktig at den får lov til å kjøle seg ned før du begynner å bruke den. Så la den avkjøle seg, og så går vi til symaskinen og syr en sikksakk nedover langs kanten her. Sånn, da legger jeg den her med midten av syfoten, altså midten av sømmen la jeg treffe sånn cirka her på stoffkanten. Og så har jeg valgt meg en sikksakk som er ganske smal. Den er ganske bred, men tett. Den er 6 mm brei og 1 mm på stinglengden. Og den som jeg har valgt, den går bort og på skrå, rett bort og på skrå. Så det blir en form for satengsøm. Sånn. Da blir den sånn på forsiden. Det neste jeg skal gjøre nå, det er å overlokke kantene, men du kan fint bruke en sikksakk. Jeg tar det på overlokken. Og når jeg tar det på overlokken, da begynner jeg først med de korte sidene, og så til langsiden til slutt.
Sånn, da var den ferdig. Det neste jeg skal gjøre da, det er å merke ut for hvor jeg skal ha maljene mine. Og da har jeg brukt et sånt skillark som jeg allerede hadde i ringpermen som mal. Jeg har plassert den midt på den avstivete kanten min. Og så har jeg tegnet med en merkeblyant i hvert av disse hullene som skal ha, og så har jeg satt inn maljer. Jeg skal ikke vise maljer her, for maljer kommer jo til å bli et eget tema også i løpet av denne serien. Så de er bare slått inn helt på vanlig måte. Jeg har brukt primtangen min. Så det var egentlig det hele. Veldig enkelt. Og her er det jo viktig å tenke at hvis du har bare en liten bit av et restestoff, så kan du fint bare lage deg en side. Det gjør jo ingenting om de er i forskjellige stoff. Så det kan være en fin måte å bruke opp stoff på, i stedet for kanskje å kaste det, eller gi det vekk, eller selge det billig. Ta og lage noen sider, og de trenger som sagt ikke være så stødige som dette. Det er jo bare for at vi skal ha noe å bla på. Synes du dette var et gøy prosjekt? Jeg kan i hvert fall love deg at dette er noe jeg gleder meg veldig til å få gjennomført. Og dette skal nå gjennomføres. Nå kommer dette til å bli systematisk gjennomgang med ting en lærer. Og fordelen er jo også at her trenger vi ikke ha noe sidetall, fordi at du kan jo bare flytte på sidene dine etter hvert som vi grupperer kanskje i forskjellige temaer og emner. Så dette her er jeg gleder meg altså sånn til å gå i gang med det. Og jeg vet, jeg har jo diskutert med noen av dere, særlig dere som jeg har truffet i personlig, har jeg fortalt denne hemmeligheten til allerede. Og alle var skikkelig begeistret, så jeg håper dere er klar for å gå i gang for litt sånn små prosjekter, for det er jo ikke så mye å sy når vi lager disse sidene. Det er rett og slett det at vi skal lære teknikker og øve oss. Jeg håper inderlig at du har lyst til å gi meg en tommel opp for dette. Det betyr så lite for deg, men det betyr veldig mye for meg. Og så fortsetter serien med verdens beste sybok. Den fortsetter å komme til å gå jevnt og trutt fremover. Så bare bli med videre, så kommer det nye filmer om dette. Ha det bra!